Denne saken handler om å overflytte Rettsmedisinsk institutt og ansvaret for det fra Universitetet i Oslo til Folkehelseinstituttet. Det er en overflytning som får Stortingets fulle tilslutning, og som er et resultat av etter det som i hvert fall nå virker som et godt arbeid som et interimstyre ved Rettsmedisinsk institutt har gjort i forbindelse med at det har vært en del uro knyttet til Rettsmedisinsk institutt sin organisering og arbeid, og ikke minst mulighet til å løse de viktige oppgavene som Rettsmedisinsk institutt har på vegne av samfunnet. Så komiteen slutter seg fullt og helt til overflytningen og de praktiske konsekvensene av dette, og legger til grunn at Folkehelseinstituttet vil kunne styre virksomheten ved Rettsmedisinsk institutt på en bedre måte, at det da vil være mer sammenhengende tjenester som er likt også det som ellers Folkehelseinstituttet har. I innstillingen så står det noen ord om de to miljøene som er i ferd med å bygge opp undervisning i rettsgenetikk, både ved Universitetet i Tromsø og Universitetet i Stavanger. Det som skjer på Universitetet i Tromsø er jo et resultat av at Stortingets flertallet har bedt om at det bygges opp et miljø der, mens det som skjer i Stavanger er mer på bakgrunn av universitetets eget initiativ, og med bakgrunn i at det er etablert et laboratorie der. Hvis en leser innstillingen, så kan en få inntrykk av at de undervisningen som foregår på de to stedene er veldig ulike. Det er de ikke. I realiteten er det ganske tilsvarende. Og jeg håper derfor også at Rettsmedisinsk institutt og Folkehelseinstituttet også ser til det miljøet i Stavanger i forhold til muligheten for å få løst de oppgavene som Rettsmedisinsk institutt har, og ikke minst både i forhold til analyser, men også i forhold til å få tilgang på gode fagfolk.